Da var det blitt tirsdag. Velkommen til Børsmorgen her hos oss i Finansavisen. Mitt navn er Marius Thorensen, sammen med aksjekommentator Karl-Johan Monnes fra Smestadammen her i Oslo. På denne 19. desember, den japanske sentralbanken strammet ikke opp rentepolitikken sin i morgentimene, og varslet at de venter en kjerneinflasjon over 2% i 2024. Statsministeren her hjemme oppsummerer halvåret på sitt tradisjonsrike førjulstreff med pressen i dag, og så har Finansdepartementet sendt ut en lov på høring om det nye statlige fondet i Tromsø, et slags underbruk av Folketrygdfondet som skal investere i nordiske SMB-er, men da utenfor Folketrygdens virkeområde. Og skal vi snakke med mediebransjen med Knut Kristian Hauge fra Kampanje, som er med oss straks. På Oslo Børs venter DNB og Nordnet en start rundt null, får vi si. DNB ligger så vidt i minus med siste estimat, Nordnet i pluss. Shipping er jo selvfølgelig i fokus etter at vi så kraftig kursoppgang i går. Frontline blant annet var blant de store vinnerne, i hvert fall på omsetningsfronten også. Hovedindeksen endte opp 0,97. Vi lå jo godt over prosenten, men mistet litt fart utover dagen, og Frontline, som jeg nevnte, endte da opp 7%, men lå nærmere 10% på det meste. Golden Ocean opp 3,2%, Equinor opp nesten 3%. Vi har også sett de asiatiske indeksen stige forsiktig på morgenen, med en oljepris som er litt ned fra gårsdagens nivåer, men likevel fortsatt på 77,93 i spotmarkedet. Dow Jones på Wall Street endte uendret på sitt rekordnivå, ligger så vidt over 37.300. S&P 500 endte opp 0,5%, og begynner jo da virkelig å snuse på rekordnivået vi sist noterte oss i januar 2022. På 4796,56 for å være helt nøyaktig. Goldman Sachs har jo for øvrig jekket opp sitt mål for S&P til 5100 for 2024. Nasdaq endte opp 0,6. Og så hoppet jo da US Steel 26% på Wall Street i går etter nyheten om at Nippon Steel vil kjøpe dem for $15 milliarder til en solid kurspremie. SunPower raste over 30% på en forsinket kvartalsrapport der det kommer frem bekymringer om både likviditet og fremtidsutsikter. Og så steg faktisk Adobe 3% etter at det ble kjent at oppkjøpet deres av designselskapet Figma til $20 milliarder ikke blir noe av. Og når vi først snakker Wall Street, så får jeg også nevne at Nikola gründer Trevor Milton mandag ble dømt til 4 års fengsel i USA for bedrageri av investorer i da den omstridte lastebilprodusenten som jo det etter hvert ble avdekket at dyttet en lastebil inn nedover bakken, men fikk det til å se ut som den rullet på egen maskin. Wow Green Metals har annonsert en ny finansdirektør etter at Lars Mårdalen annonserte sin avgang i mars, og det er da Jan Halvard Aas Møller som kommer inn. Han kommer fra samme type jobb i biokjemiselskapet Biosyn Holding og begynner i februar. Og så tar vi også med Europris. Mandag ettermiddag så kom meldingen om at Europris har fått medhold i saken om å få utøve en opsjon på 80% av svenske ØB. Og aksjemarkedet tok bølgen og sendte den aksjen opp nesten 6%. Sparebank 1 Markets analytiker Øyvind Mosige kaller det en stor dag for Europris-aksjonærene. Og så, Karl Johan, får vi kaste oss rett over sagaen og krigen mellom Kjell Inge Røkke og Kristen Sveaas, for i går kom det enda en ny vending. De utsetter da den ekstraordinære generalforsamlingen på ubestemt tid i forståelse, får vi si, med Kistefoss, og sier at de kommer tilbake med en ny dato for generalforsamlingen. Du har skrevet om dette i avisen i dag. Ja, jeg skrev om det i avisen i dag, og jeg ser det at der er jo et mulighetsrom da, hvor Aker kan redusere sin eierandel da, fra 67% ned mot 50%. Da. Men jeg tror de vil velge å gjøre dette i et datterselskap for å unngå tilbudsplikt. Da. Ja. Og da er det utrolig mange måter å gjøre dette på. For de sitter vel på 32,9 i liksom, ja. Solstad ASA, ja. Men det er jo underselskap som skal få en del skip. De skal jo eie nesten 70%, eller underkant av 66-67%. Og jeg tror heller ikke bankene vil tillate at de går under 50%. Da. Men det kan de tillate hvis da Sveaas går inn og sier at jeg tar de 15% som mangler her. Og så gjør man en tegningsrettsemisjon, og den kan man garantere. Og hvis Sveaas synes det er så billig, så kanskje den kan settes litt høyere i pris hvis han synes det er for billig, og få en mer riktig pris. Men da må du ha en garantert emisjon. Så det er utrolig mange måter å gjøre dette her på, og det er såpass mange investeringsbanker som jobber med det, og selv om de fleste av de er forsiktige med å si hva de mener, og heller bare venter på de ordrene de får, så skal det være veldig rotet hvis du ikke klarer å få dette på plass nå. Fordi det er ikke så store forskjeller. Sveaas vil jo bare være med. Han kan jo ikke ta hele denne dealen. Og selv om han hadde strekt seg, altså, du vil jo ha noen som, hvis det da blir nedgangskonjunktur, som har enda mer kapital bak. Så bankene har jo ikke lyst til å se dette her igjen når de gjør den øvelsen. Kjerstin Bråten og ja. Eksfin-sjefene, de har ikke ja. Lyst til å få dette selskapet på døren igjen. Nei. Så det er i hvert fall ikke før om mange år da. Så det er
du har jo hatt mange redningsøvelser i PGS, og PGS har jo alltid trua med å komme tilbake igjen, men du ønsker liksom å få dette fra deg, da, sånn at det du slipper å se det igjen, og da må du ha en veldig sterk kapitaleier, og det representerer jo Røkke. Og jeg tror det, for Røkke også, da, og det er jo lenge siden det folk stod i kø for å være minoritetsaksjonærer i et fossilt selskap, han eide, så han må jo bare ta det som et kompliment at folk har snudd at det går an, for det har jo vært noe av det farligste du kunne vært der tidligere, var jo vært minoritetsaksjonær i Aker og sånn, og sitte med substansrabatt på 60-70%, og de nekta jo tilbakekjøp av aksjer, og helt... Ja, ikke BP er det hyggelig da, for der har det virkelig utbytter. Ja, så det, men det er jo det som har forandret dette her da, at Røkke er mer komfortabel for at han tjener nå så mye penger i Aker BP, at det liksom livets eksistens står ikke på spill om man mister en krone her, og for andre til å ta denne risikoen, og ta litt mer av risikoen, og få sve oss inn med 15%, det gjør vel ikke noe, eller 18%, det skader vel ikke så mye, det... Han er jo bare interessert i å tjene penger. Og som jeg snakket om med Jesper Sjong på fredag i Finally Offshore Supply, så må de jo ha et lite blikk på konkurrentene. Doff har jo vært igjen med en restrukturering og gjort comeback på børs, blant annet. Så de kan jo ikke ha... De har jo et stort forfall i Solstad nå på nyåret. De må jo få en løsning som gjør at selskapet kan fokusere på drift og faktisk tjene litt på den oppgangen som alle går og snakker om i offshore. Ja, og ikke bare løpe rundt og møte med bankene og krangle om vilkår i lånepakker og... Trusselen er jo fra Røkkes side at okay, hvis det ikke blir sånn som vi får det, så hele dealen står jo på spill. Og det er klart det er jo en stor fordel for alle å få dette på plass før årsskiftet. Sånn at du får liksom få et annet sett med bøker i banken også ved årsskiftet. Så det er jo et visst press for å få dette til. Da. Altså, Sveas kan liksom ikke storme inn som et ekorn i nøttebutikken og si at alle nøttene her er alt for billige. Og når man da får vite det at det er Men du kan ikke kjøpe alt dette her. Nei vel, ok, er det så mye nøtter der til salgs da? Nei, da trekker jeg meg, ikke sant? Han må jo liksom ta litt ansvar for det han gjør her, sånn at han trakker inn i dette her og stormer inn og skal kjøpe billige nøtter, at han har følget opp da, og er med sin andel da i det minste. Og så vil jo alt det andre falle på plass, tror jeg da. For det er alt det, Sveas tar jo bare over den prosenten der Røkke da, ikke tar 67%, men går ned til 50. Men Sveas tar den, så får de andre da få ta resten. Og da bør jo Sveas være. Men det er klart, det som er uvanlig, det er jo at det er bråk om disse dealene. Det har jo alltid vært misunnelse. Ulltveit Moe fikk jo alle disse dealene før, og folk lurte jo liksom på hva skulle de gjøre da for å få disse dealene. Det var jo aldri en diskusjon når Røkke da, nei, når Ulltveit Moe fikk lov til å ta, han putte inn 10% av kapitalen i PGS og fikk 50% av aksjene. Det var jo ingen som, det var sikkert mye diskusjoner i Oslo, men det var ingen som liksom utfordret han i at den dealen ville jeg hatt og gikk til avisen og sa at dette kunne jeg også gjort. Så det er jo positivt da at Sveas melder seg på. Han ønsker å være med i Champions League. Han ønsker å være med på disse dealene, men han er ikke helt i den klassen der han kan ta en sånn stor deal alene. Han har jo vært med i restruktureringen i Bor ved å putte inn penger gradvis da, men det er sånn det du kaller restrukturering per abonnement, kvartalspris. Det går ikke her. Altså, dette her er en gang, så må vi ferdig med det, og det er store penger. Og det ligger jo obligasjoner. Det ligger jo, det er vel flere obligasjonseier som sitter med obligasjoner på 3 milliarder kroner, og de skal kontakt tanter. Så det er ikke så enkelt dette. Det var det jeg skulle til å si. Sveas har jo et stort family office, men han har ikke et Aker BP i bakhånden som hele tiden bare triller sånne lass med penger over gangen. Nei, og Viking Supply er jo isbrytere mellom Sverige og Finland, og det er klart det, og han har jo gjort noen klipp på å selge båter til Kanada og tjent masse penger på det, og han vil kunne tjene enda mer på dette her, og han er en utrolig flink forretningsmann, men han er ikke så flink at han kan få lov til å ødelegge en restrukturering feil i norske bankvesenet som de ønsker å få på plass på et eller annet. Og de har jo ikke ville snakke med han, og det er jo veldig rart, for at Rem, som er direktør i Kistefos, ja, jobbet jo for Røkke i 14 år, og bankforbindelsen til Viking Supply Ships er jo tidligere, hun er jo nå sjef for Eksfin, og det har ikke vært noen dialog. Og det er klart, det bør jo bekymre Kistefos litt at det er ingen som vil snakke med dem. Så det er jo begrenset hvilket rom de har her egentlig. Altså det, på et eller annet tidspunkt så vil noen sette seg ned, liksom, så ja, hva er det dere egentlig vil? Ok, og så må man prøve å få det på plass.
Meldingen i går ble åpenbart tolket positivt for denne Solstad-aksjen. Det skal sves halvannen. Han har klart å sende aksjen veldig mye opp og skape masse diskusjon. Den er oppe over 5% når han snuser på 40 kroner. Røkke kjøpte jo aksjer for ikke mange dagene siden. For var vel 400 mil på godt opp på 40-tallet? Ja. Ja, så Røkke gjorde kanskje den tabben at han prøvde å gjennomføre dette fra 22%. Altså å gå fra 22 til 67 er vanskelig, men å gå fra 33 til 50, det er overkommelig. Altså Ultvedt fikk jo lov å kontrollere PGS med 10% av kapitalen og fikk kontrollere 50% av stemmene. Så det er utrolig mange måter å gjøre dette på. Og det er jo finjusen her, det er jo liksom sånn prokuratorknep med datterselskapet. Det er jo liksom sånn rotfyllingspriser hos norske advokater. Liksom da tar de seg skikkelig godt betalt. Da føler de seg slemme. Som det heter. Ja, da føler de seg slemme. Da må de ha godt betalt. Tenkte jeg bare få nevne Doffo da, som har fått litt kontrakter opp 0,7 i dag. En aksje som er ned, i tillegg til Frontline, ned et par prosent etter gårsdagens opptur. Yara ned 0,4. For de som ikke har fått med seg, blad opp til side 20 i dagens avis. En vi kjenner godt, Bent Jonassen i ABG, ut og kutter i estimatene der. Ja, og det er klart det virker som at det er store tall da når han sier at estimatene ligger på 514 millioner på EBITDA, og ifølge hans tall da så ser det mer ut til å komme inn på mellom 210 og 380, men det er klart her er jo det er jo tall som er ganske langt nede allerede, for de estimatene her er jo halvparten av det var i fjor da. Det var jo på 1,1 milliard i fjor da, så du risikerer det at Yara får negative resultater i fjerde kvartal i år på grunn av dette her, men det er allerede et resultat der. Altså EPS har gått fra 7 kroner til 1 kroner i løpet av året, så dette året her er jo tapt uansett. EPS har falt fra 6 til 3 dollar neste år, så det store spørsmålet er jo om denne svakheten da fortsetter inn til neste år. Og vi ser jo nå trenden at estimaten går ned, og det er sånn er det når veksten i økonomien går ned, så faller både inflasjonen og veksten, og da faller resultatene i selskapene også. Vi hadde jo en flink porteføljeforvalter her fra Eika-gruppen som varsler noe det tilsvarende for Equinor da, at de estimatene for gassprisen som ligger inne i på estimaten til Equinor er mye høyere enn de prisen som er i markedet nå. Da. Så det er en stor downside i aksjen hvis at det ikke gassprisen kommer opp da til vinter. RBC tok jo Equinor ned fra kjøpte hold 390 til 350. Den ligger jo nå på 325 da. Ja. Men nå har gassprisen likt å steget fra ganske mye på uroen i Rødehavet da. Så ja. Vi får se. Nej, så det är ju en sån där wind-up, alltså du driver och träcker det här uppe. Det är klart det gör det av, det går ut över konjunkturen det också. Och nedgångskonjunktur, det sänker växt och det sänker räntor och det sänker inflation och det sänker EPS. Och till slut så ligger man krukar hemma i sängen och lurer på vad som skedde. Ufta. Jeg tenkte også bare må nevne før vi tar inn dagens gjest. Det ble da en enighet i går mellom samene i Sør-Fosen og får vi si staten. OED meldte at de også har landet en avtale. Vi kan jo si at det er godt nytt for Statkraft og eierne i parken der oppe som slipper å rive. Også kanskje potensielt godt nytt for oljeselskapet OKEA som jo venter på og må få godkjent elektrifiseringen av Draugen-feltet før nyttår hvis de skal rekke å få den med i den mye omtalte oljeskattepakken. Selskapet har jo søkt om elektrifisering med vilkår om utkobling fra nettselskapet ved behov. Og NVE har jo tidligere skrevet i sin innstilling at de ikke mener man er avhengig av vindmøllene på Fosen for å få elektrifisert Draugen, men bortfallet vil jo selvfølgelig redusere produksjonen i området, da. Så litt har det jo å si. Det skjer også litt på telekomfronten. Telia melder at danske konkurransetilsynet har varslet at de trenger mer tid på å fatte et vedtak i det foreslåtte salget av Telia Danmark til danske Nordlys, som ble annonsert i april. De sier at de fortsatt håper på en avklaring i første kvartal neste år. Danmark har jo vært et mildt sagt krevende marked for alle, egentlig, unntatt TDC. Telia prøvde jo i sin tid å slå sammen virksomheten sin med Telenor, men EUs konkurransemyndigheter sa den gangen nei. De to deler likevel fortsatt nett i landet, får jeg nevne. Og så er det litt action i Italia da. Der prøver den franske milliardæren Javier Niel med sitt Iliad nok en gang å få tak i Vodafone, sitt italienske virksomhet. De prøvde i 2022 uten hell. Nå prøver Iliad seg igjen på en fusjon med Vodafone i Italia. Vodafone skriver at de har mottatt et forslag, og at de støtter konsolideringen i land der de ikke oppnår en, sitat, god nok avkastning på investert kapital. Og de bekrefter at de utforsker muligheter med flere parter i Italia. Vi er tilbake med Knut Christian Hauge rett etter dette. Hvordan du tjener penger, det er egentlig i mitt hode, er å unngå de dårlige selskapene. Skadefri, det er jo den eneste ekte glede, eller hva man sier. Og da mener jeg at den er for høyt til å være bærekraftig, og at arbeidstakerne får et lønnsvekst som blir for høy. Og ja, det ser vi nå over hele fjøla. Men det er klart, det er tøft psykisk, altså. Ja. Du har bare lyst til å bli i senga og vente på neste gang det blir mørkt. At finansvisen skal ha en finanspodd, det var kanskje på tide.
var litt sånn der, hva man sier, har du laget bok av Ringnes her også, da? Ikke sant. Da skal vi til dagens gjest, som jeg valgte å invitere tilbake, får jeg si, fordi han dekker og kjenner en bransje der det mildt sagt har skjedd mye det siste året, både ute og hjemme. Stikkord som jeg kan bruke er kanskje strømming, Viaplay, Krise, Adevinta-salg og Schibsted Split. Knut Christian Hauge, redaktør og daglig leder i kampanje, velkommen. Takk for det. Og får jeg si, ny politisk redaktør i VG har vi fått denne uken nå, Frøy Gudbrandsen flytter over fjellet fra Bergen og Bergens Tidende. Det gjorde vi. Hun var jo et navn som har vært oppe og nevnt i spekulasjonene, så ikke sånn kjempe overraskende, men like fullt spennende ansettelse. En jobb mange følger med på. Mm. Tror du, skal vi begynne litt med Schibsted? Dere tror du de har tatt juleferie hos Kristin Skogen Lund etter alt som har skjedd nå, eller for noe? Først hele gikk vi alle og ventet på at de skulle gjøre Vinta-aksjene, så gikk det plutselig inn og kjøpte 10% av Viaplay gjennom en sånn TRS-avtale, og så splitter de plutselig av mediedivisjonen. Hektisk år! Ja, det har mildt sagt vært rock'n'roll i mediebransjen i år, og det har skjedd ekstremt mye, og det toppte seg jo bare nå med denne splitten der de skiller ut mediedivisjonen og markedsplassene. I det som kanskje, det fikk jo en del oppmerksomhet når det skjedde, men så døde det litt, men altså, det er jo kanskje en av de største medietransaksjonene vi har hatt på norsk jord. Når de nå blar opp over 6 milliarder i markedet for mediedelen, så det har nok vært ekstremt hektisk for Schibsted denne høsten, og nå tror jeg kanskje ikke det skjer så mye før jul, men det er mye spennende som skal på plass nå. Det skal jo settes nye ledelser i begge disse selskapene. Mediedivisjonen fikk jo med seg mediesjefen Siv Uvik Tveitnes, og hun blir jo liksom den nye mediedronningen i Norge. Hun som var konserndirektør for liksom, for Schibsted Medier, ja. Så hun får jo medieselskapet, og så får vi jo se hvem som skal ta markedsplasser da. Og så får vi se hva Kristin Skogen Lund skal gjøre. Og... Ja, tror du hun har jo vært sjef i noen år nå, en 6 år eller noe sånt i Schibsted. Tror du hun føler at nå det blir kan det være tid for å gjøre noe annet etter veldig spennende å se. Nå skal hun sikkert ta seg en lang juleferie og noen gode, rolige skiturer og tenke litt. Altså, Kristin kan helt sikkert fortsette som Schibsted-sjef. Da blir det jo for markedsplasser, og der er det jo flinke folk allerede. De har jo blant annet han som leder den delen i dag. Han går vel under navnet Prinsen i Schibsted, Christian Prinsell Halvorsen. Det er bra, da har du navnet. Da har du ikke liksom navnet, klart. Det er en såkalt tee-off til golfspillere, det der navnet der, ja. Så, men også altså hvis man skal lage en timing, en finale for å gå av, da, så kan det jo knapt bli bedre enn det som har skjedd nå denne høsten, hvor de da har klart å realisere verdiene. Ja, det vinta. Masse penger kom inn i selskapet, og Tinius får penger nok til å kjøpe mediedivisjonen. Så altså, det er jo fantastisk. Jeg husker på midten av 2000-tallet, så tror jeg det kom en Harvard-professor til Norge for å besøke Schibsted. Og han lagde jo et sånt strategistudium for studentene sine på Harvard i forhold til dette med å klare omstillingen fra papir til nett. Han burde jo ta seg en tur til for å lage et nytt studie i finans kanskje, og strategi, for det er klart, altså det Schibsted har gjort nå, jeg synes det er utrolig sterkt og bunnsolid, og Schibsted er på mange måter blitt en litt sånn posterboy igjen i mediebransjen. Ja, for nå realiserer de jo vel en 32 milliarder kroner, Karl Johan, selger av Adevinta-aksjer, selger mediedivisjonen. Ok, den gangen var det jo, skulle man jo på nett, og man var jo ikke sånn heldig nok til at noen var lurer å finne på Finn, så man hadde jo en sånn kjempebutikk man kunne vokse med. Men er det en litt sånn ny fase nå? Vi følger også litt mer på Telekom, og det også liksom, det er jo ikke noe, det er jo ikke en bransje på en måte med vekst lenger, det er på en måte mange frykter at det bare blir en sånn utility liksom strømselskap, at ja, du har mobildekning og det er så mye fart at det er ingen tenker over liksom differanser eller absolutt noe sånt lenger. Er det tegn på at liksom mediebransjen går litt over en litt sånn ny fase nå, hvor de må finne litt ut hva de skal være? For jeg ser jo liksom TV2 sliter jo kutter ned, Schibsted nå har de på en måte, Adevinta har de jo solgt, så de kan ikke ekspandere globalt lenger, og mediene har de jo på en måte også spunnet ut. Ja, definitivt. Må de liksom definere seg selv litt? Det er mange som skal finne opp hjulet på nytt, egentlig. Både TV-bransjen og nettavisene, og alle sliter jo nå. Det har liksom vært et par gode år nå. Covid ble jo ganske bra for mediebransjen. Man solgte masse abonnement, og så masse TV, og reklamemarkedet gikk i taket.
Nå er det jo en helt annen hverdag. Ta TV-bransjen. Reklamemarkedet er ordentlig skittig. Det er TV, 10% ned på TV. Og det er klart, hvis man håper på noe i 2024 i norsk TV-industri, så er det jo at vi får konjunkturene med oss igjen, og at dette reklamemarkedet kan komme tilbake. For nå er det som du sier, ikke sant? Det er kutt i TV 2, og det er kutt i TV 4, og alle sliter. Og hele liksom verdikjeden i norsk TV-bransje har det jo skrekkelig nå. Vi kan liksom ikke leve av at Netflix slipper en ny serie eller to en gang i året. Det blir liksom ikke nok til å holde liv i en hel bransje. Så det blir veldig, veldig viktig. Reklamemarkedet er ikke der nå. Nei. Franskmenn, altså Vivendi og Canal Plus, de har jo tatt en posisjon i Viaplay, og franskmennene har jo luksusvarer. Altså, de har jo LVMH, de selger jo alt mulig. Og de har jo sagt det etter de kjøpte Tiffany's i USA, at hadde de visst hvor sterke disse her varene som Tiffany hadde, så kunne de betalt det dobbelt for Tiffany's, for det selger så godt på internett. Og vi har jo tradisjonelt sett, når vi skal kjøpe oss noe fint, vi har ofte reist til London eller dra på shoppingturer ut, men blir det sånn at franskmennene nå ser det at nå skal de begynne å selge oss Tiffany, og de skal selge oss Cartier, og de skal selge oss sine luksusvarer på nettet ved hjelp av Viaplay, markedsføring, for det koster jo ingenting å annonsere, og er det det som er gamen? De mister jo kineserne som kunder. Er det oss de skal komme og begynne å selge mer til nå? Er det det som er planen? Hvorfor gjør de dette her? Ja, det er et godt spørsmål. Vi vet jo nå i hvert fall at Canal Plus blir jo en veldig, veldig stor eier i Viaplay når de nå får på plass denne emisjonen. Får vi se om de kommer i mål. Det er jo mange mikroner som skal på plass. Ikke sant? Så men at Canal Plus kommer til å være en stor aktør i Norden, det virker jo helt åpenbart. Nå ser jeg vel også at dette eierselskapet til Canal Plus, Vivendi, snakker vel om nå også å dele opp selskapene sine i en marketinggren, i en betalt-tv-gren og i en sånn restgren. Så det er tydeligvis at de mener alvor med sin ambisjon å vokse på TV. Og de har jo tatt mange markeder i Sentral-Europa, og nå skal de tydeligvis da inn i Norden. Så ble det ikke Schibsted med på den reisen, ser det ut som. Og det er jo, hvorfor det, tror du? Er det fordi det ikke var kapasitet med alt andre som skjedde til å være med i den restruktureringen av Viaplay for Schibsted? Altså, Schibsted, den fremstår eller? Veldig, veldig snål, og den kom jo på et veldig merkelig tidspunkt. Altså, man skulle jo kanskje håpet at det var en masterplan her, helt fra De Vinta, Schibsted skilte ut av De Vinta. De spekulerte jo om det var noe med VGTV, de skulle sette dette sammen. Og jeg var jo veldig entusiastisk når det skjedde, for det var altså, masse spennende muligheter, hvis man begynner å leke seg med Viaplay og Schibsted sammen. Men jeg tror altså det ble rett og slett for mye, og så kommer da Tinius for penger, og så begynner man å sette i gang den prosessen, og den er jo ikke enkel, det er masse som skal planlegges og gjennomføres, så det tror jeg rett og slett ble for mye, og så tror jeg også hele Viaplay-caset ble rett og slett for komplekst for Schibsted. Det var sikkert spennende, det var billig, og man kunne få Premier League, men det er ikke noe, man kan ikke ta kjøkkendøra inn og få tak i Premier League, altså det koster 25 milliarder, og du får ikke det for 300 millioner. That's the name of the game, liksom. Ja. Så jeg tror det ble for komplekst, og vi ser jo også, Viaplay har jo liksom betalingsforpliktelser frem til 2030 på 60 milliarder kroner. Altså, hvis du skal være med på det løpet der, altså det er så all in at jeg tror rett og slett det ble too much for Schibsted, og så ble det viktigere å få til den medie-dealen med Tinius. Hvis de får inn 32 milliarder, ok, men da risikerer du at en stor andel av det plutselig går inn i Viaplay, som du ikke helt vet om blir noe av, da. Men jeg tenkte på investorinteressen, og jeg husker Kjersti Stavrum Løkken, som leder Tinius-stiftelsen, snakket om at dette hadde holdt på med i 3 måneder, så da kan man jo spole litt tilbake, at da begynte de jo å snakke med Schibsted om dette en gang over sommeren, august-september. Men de var jo også ganske tydelige på at det å investere nå kommer det AI, masse greier som mediene må tilpasse seg til, det er liksom en annen virkelighet. Er det ikke investorinteresse for å sette penger i mediene? Vi diskuterte jo med Robert Ness, som sa at i hvert fall med den første kursreaksjonen på mediesplitten, så kunne jo Schibsted gitt det vekk uten at markedet hadde brydd seg.
Nej, men de har väl lust att göra en del omstruktureringar då är det stille och det Schibsted är ju traditionellt ett sällskap som opererat utan budgetar och de har alltid varit väldigt framåtvalenta på teknologi och blivit inviterade i de högsta fora mött med Robert Murdoch och Zuckerberg och eBay och blivit alltid lyfta fram då men vi lever ju en tid att du må nog in och budgetera lite mer och du får lite mer struktur på saker och ting och papiraviser sliter jo, og da skal du også begynne å konkurrere på strømming. Det blir liksom som du går fra å ha en toveis motorvei til at det er 100 veier, og da må, det er et annet game rett og slett. Du må differensiere. Tilbudet øker så mye at det blir et helt annet game. Og da må man tenke seg nøye gjennom hva man gjør. Og så det som egentlig blir liggende nede i Schibsted, det jo markedet, altså finne noe blokket selvfølgelig, helt hjem, de har jo bygget svært lager nede i Vestby, hvis du kjører forbi på motorveien og titter litt opp i lia der. Ja, og faktisk Viaplay-posten blir jo posten, da liggende i dette markedsplasser. En liten sånn utvannet, også dette her, jeg tenker også på teknologien de har hatt i bunn, vi diskuterte jo litt, det heter vel Schibsted Marketing Services, tenkte at vi har hørt en som kalte det Media Services, men var veldig opptatt hvor det endte opp, for det vel også en litt sånn kronjuvel, det jo alle analysene og alle tekniske systemene som har fått dette her til å fungere. Ja, og hele annonsesalget. Ja. Så vi skrev på kampanje i går at som en del av denne splitten da, så blir marketing services, det blir jo da med mediedelen, og rett og slett fordi annonser er så tett knyttet opp til det å drive avis. Medie- ja. Og nettavis. Så en rundt 200 selgere blir jo med liksom over til mediedelen, som får vel en par tusen ansatte, hvis jeg ikke husker helt feil. Så det er jo annonser, men så er det jo også alt det som ligger på teknologi, da, som de skipser nå må løse. Og det er nok ikke noe sånn, det er ikke noe sånn walk in the park helt, fordi det er jo ganske komplekst, altså her har man hatt, eller de siste årene har man jobbet veldig i forhold til å samle markedsplasser og medier og lage felles innlogg, felles payment, felles annonser. Disse selgerne har jo jobbet liksom på tvers i hele Schibsted-universet. Og de har liksom fått disse annonsene til å spille inn på VG, Finn, ikke sant? Alt skal henge sammen. Og så måtte jeg på å si flatskjermtest eller mobiltest på Tech.no, som jo VG kjøpte i sin tid. Og så var det jammen med en link til, hva er det, prisjakt.no, eller hva er en chipsdeier som er sånn prissammenligning på nettbutikker. Så dette her må jo skilles nå. Så det, sånn som vi har forstått det nå, så blir hele den innloggingen, den blir liggende i markedsplasser. Det som heter Schibsted Account. Og så må de da splitte den koden som dette er bygd på, og så må mediet da ta med seg den, og så må de begynne å bygge og utvikle på den samme koden, men da som et separat selskap, som et separat løp. Det er jeg glad jeg kan ansvare for, altså. Ja. Og så er det samme med dette payment, ikke sant? Dette med å betale for abonnement, og så betaler man på Finn, på noen av disse transaksjonskostnadene, som vel skal bli liksom det nye for markedsplasser. Så det også må deles. Så her er det masse design, utvikling, jobb fremover. Altså, hvis det sitter noen sånne ledere i noen designbyråer, så er det bare å melde seg på. Ring nå, ingen da. Men altså, fra spøk til alvor, jeg har spurt mange, hva skal de liksom drive med? Litt som jeg var inne på, nå har de jo spunnet ut på en måte Schibsted internasjonalt, da. Det lå på om alt dette greiene utenfor Norden, det er jo alle vinter, så Schibsted nå, de kan jo ikke bruke masse penger på å ekspandere nedover Europa ut i verden, for da går det jo fort av det vinter etter de sømmene. Mediene har de jo spunnet ut, ok, så da sitter de igjen med en nordisk posisjon. Ja. Hvor er det de skal liksom skape vekst og nyskapning? Skal de begynne å... Hvis man har fulgt litt mer på Finn over tid, så har man jo sett at de har spist stadig mer alt rundt selve å legge ut en annons på en bil eller en sofa du skal selge eller noe. Det er liksom, nå kan du signere kontrakter og litt betaling og forsikring og frakt, og de pakker mer og mer inn. Er det det de skal drive med? Hva tror du liksom... Ja, altså både markedsplasser og medier må jo liksom stake ut sin en ny kurs på en måte nå. Hvordan de tenker i forhold til disse rubrikkplassene er kanskje andre enn meg som er bedre til å svare på, men når det gjelder medier så er det jo klart, så ser man vel kanskje nå en oppside etter hvert når medier blir fulldigitalisert, men altså det er en lang reise nå hvor man nå skal bli liksom kvitt den der tunge, kostbare print virksomheten. Det blir jo en veldig tøff og krevende reise for alle som driver med avis i Norge. Og så er det jo så sier de jo selv at de skal satse på sport,
og underholdning i medier. Og så spør jeg meg litt sånn selv av hvilken liga er det vi snakker om, for det var åpenbart ikke Premier League som var den sportsligaen de skulle være i. Du kan vel se noe NFL og noe greier inn på VG om dagen. Så vi får nå se hvor mye alvor de mener med det. Men nei, det skal bli spennende å følge, og ingenting er gitt. Og så sier jo Sunde også, da, styreleder i Tinius, etter at dette nyheten kom om at de kjøper medier, at rasjonale bak dette kjøpet var jo at de trenger mer å gi medier mer oppmerksomhet i forhold til alt det som skjer på teknologisiden nå. Og han trakk jo særlig fram kunstig intelligens som en stor, stor bekymring. Og det som bekymret han aller mest er jo hvordan disse Google og Microsoft lager nå løsninger, hvor de liksom skraper over innholdet som produseres der ute, og lager nyhetstjenester, eller dagens nyheter, dagens Gaza-nyheter, ikke sant? Man bare ved hjelp av å skrape egentlig andre IP-er. Og det er klart, det ville jo vært en katastrofal utvikling for medier, og på mange måter litt en gjentagelse av den litt vonde erfaringen man hadde med nettannonser, da. Mm. Når man begynte å gi ut journalistikken sin gratis på nett på 2000-tallet. Jeg vet ikke helt om jeg kjøper den begrunnelsen, men jeg kan neppe se for meg at det blir tillatt av reguleringsmyndigheter, at man kommer opp med sånne tjenester, men det er vanskelig å stoppe GPT fra å gå inn på VGN og lese artikler, liksom. For dette stoffet ligger jo ute. Men alle transaksjoner skapes jo av ubalanse her, og vi har tradisjon i Norden for å ligge veldig langt fremme, både med mobiltelefoner, digitalisering. Det er Norden, det er USA, og det er Sør-Korea og Japan. Ja. Ja. Og Adevinta har jo helt opplagt hatt enorm fordel av å samarbeide med Schibsted, fordi at de har kunnet ta de løsningene som har vært i Norden og vært utprøvd. Og det samme var med digitalisering med helt vanlig internettannonser. Du kunne liksom følge når 4G-penetrasjonen gikk fra 50-65%, da tok liksom annonsemarkedet av. Det er ikke noen i Adevinta som har sagt liksom, nei, men hei, stopp en halv, skal ikke vi samarbeide lenger med Schibsted, blir vi eget selskap? Men vi er jo avhengig av Schibsted. Mm. Så det blir ikke sånn at Adevinta nå kommer tilbake igjen og kjøper Schibsted, så rubrikkannonser, fordi de er faktisk avhengige, for de kan så mye mer om teknologi, og for å rulle dette ut på skikkelig måte, for det er egentlig de som har kodene, som vet hvordan ting skal gjøres. Er ikke det sannsynlig at det skjer da? Ironien har vært å ta for det på. Ironiens fullkommenhet, hvis Adevinta skulle ende opp med å kjøpe de nordiske markedsplassene igjen. Ja, men det er jo pengene som råder, ikke sant? Ja. Det er jo Hershey er verdens verste sjokolade, men det er jo de som driver å kjøpe alle de gode sjokoladene. Det smaker jo som stearinlys. Det er jo nordiske markedsplasser, det er jo en fantastisk selskap, og de tjener jo masse penger, og Schibsted skal jo fortsette å eie 16-17% i Adevinta. Ja, så stiftelsen vil jo eie, og stiftelsen vil jo eie hver dag 26% av Schibsted, som igjen eier noen prosent av Adevinta. Ja. Nettopp. Så jeg så jo at det ble masse spørsmål i forbindelse med dette oppkjøpet av mediedivisjonen, at ja, hvordan blir det nå? Avisen må vel fortsatt tjene penger, slipper man disse børskvartalstyranniet og disse marginkravene. Så de sa vel at det skinte vel litt igjennom at det blir litt mer slack nå, men altså, man var jo fortsatt avhengig av en positiv cash og går i pluss. Men det man kanskje ikke fikk helt med seg, det er jo at Tinius-stiftelsen fortsatt da skal eie 26% av nordiske markedsplasser, som vel tjente et par milliarder kroner her i fjor. Så de har jo nå en sugerør. Det er ikke BP, men det kommer litt penger inn. De har et sugerør inn i en pengekasse som gjør Tinius-stiftelsen. Det er en ganske unik konstruksjon og sammenlignet med en del andre stiftelser, da, som blant annet eier av media i Norge. Og så har de jo Egmont-stiftelsen, som er ganske svær. Men alle verdiene er liksom knyttet til selve selskapsstrukturen, da. Mens Schibsted, eller Tinius, har jo nå den lille... Det får vi se om. Men det er ikke sikkert så dumt å gjøre de 26% i Schibsted om til kanskje 10 eller...
12-13% hadde vinter og får lov å reise til Paris. Rett som det er å fortelle hvordan man skal gjøre ting. Ja. Jakob Sunde sitter og lister i Guardian, er ikke det? Så han får seg noen turer til London da. Så han Harvard-professoren bør komme. Ja. Dere til slutt, vi må bare blikke litt ut og se på de, hva som rører seg ute. Vi vet jo at Disney, altså det er vel omtrent bare Netflix som klarer å tjene store penger på strømming. Disney, der er jo, har jo Bob Iger satt i gang en skikkelig hestekur, og jeg husker ikke om det var i fjor eller neste år eller 2026, har han lovet, men han lover jo at det skal Disney snu til å bli en lønnsom butikk. Amazon har jo vært ute og drevet, som du har påpekt, Karl Johan, var vel i Thanksgiving, hvor de kjøpte en svær fotballkamp og blåste, var det 100 millioner dollar på en fotballkamp. Men de har også Thursday Night Football, da, og sier igjen, da, som den andre sagt, de kan betale dobbelt av det vanlige sportsrettigheter koster, og fordi at de tjener så mye penger på reklame. Så det er, de beste sportsrettighetene har nok vært for billige, mens det behøver ikke bety at orientering på TV er noe spesielt og mye å betale for. Å satte på. Ja. Nei, men det er jo, du ser jo hvor galt kan gå, sånn som med Viaplay, da, hvis man bommer på dette her og ikke får annonsetekten, da spinner det jo fort helt, veldig fort ut av kontroll, men... Ja, og disse pakkene sånn, blir så dyre kanskje, da. Ja. Pakkene blir så dyre for folk, ikke sant? 800-900 kroner for å se Premier League. Det er jo fortsatt billigere enn å ta en tur til England og se favorittlaget sitt, men likevel, det begynner å smerte, da. For, men Old Trafford, liksom, ja. Viaplay var jo... Men får man folk til å betale, liksom, i dagens verden? Altså, det jeg tror er liksom trenden nå i forhold til strømming, det er at vi er nok blitt litt flinkere til å shoppe, og du ser det er ganske heftige tilbud nå i forhold til hva du kan få, da, 50% to måneder, ikke sant? TV2, Disney kan du kjøpe, vi har et jule... Så det er mange salgskampanjer, det var det jo ikke så mye av før. Og så har jo disse TV-distributørene, telekomselskapene, har jo nå også klart nå kanskje finne en litt sånn rolle i dette nye TV-markedet, som var jo veldig skummelt i starten, hvor kundene liksom kunne gå direkte til innholdsleverandøren og kjøpe et abonnement. Men nå har man jo klart å liksom lage pakker og bundle disse strømmetjenestene også inn til sine internettkunder, da. Og der kan man jo få bedre priser, da, hvis man kjøper dette til sammen. Så der shoppes det nok mer nå. Og så tror jeg markedet er ganske sånn fulldekket. Jeg tror det er ganske modent nå. Det er ikke lett å øke i antall husholdninger, antall kunder lenger. Så nå handler det om å selge flere tjenester til hver enkelt husholdning. Og forsvare den der månedlige trekken, da. Fordi Netflix er kanskje det siste folk sier opp, men det er lettere å si opp hvis du sitter med en liksom både Discovery, Viaplay, TV2. Ja. Og vi har vel en sånn i snitt 2-3 tjenester, da. Ja. Vi jo liksom, og det er jo liksom Netflix nummer 1, og så har vi kanskje TV2 eller Viaplay, litt avhengig av hva vi er interessert i, om norsk fotball eller engelsk fotball, og så er det jo den tredjeplassen. Da, om... Viaplay var et gigantisk eksperiment, ikke sant? Det var jo eid av Modern Times Group, og så når strømmingen da brøt igjennom, så bare ga de alle aksjene til aksjonærene, uten at de selv eide en eneste aksje, og så sa de til konserndirektøren løpe og ta markedsandeler og bli stor, for fiber blir stort, og det har jo tidligere vært en fantastisk oppskrift for å lykkes, fordi at det har ikke vært så mange veier å erobre da. Nei. Men når alt digitaliseres og det er nesten ingen som tjener penger og det lages alt for mye film og det lages for mye sportsrettigheter, så har det vist seg å være feil. Og i tillegg sjefen da tror at han skal begynne å selge 1500 timer med nordisk film til amerikanere, og ikke skjønne hvor mye markedsføring som kreves. Men det er altså et gigantisk eksperiment, og vi ser jo det på Twitter her, at det var Maren, footballkvinn, som gikk ut og hun omtrent bannlyste de på Twitter. De økte abonnementsprisen hennes, så har sikkert hatt en pakke gjennom et eller annet på 398, og så plutselig skulle det koste 698, og det er klart, da ser jo folk at det er liksom, dette takker jeg nei til. Ja da, og det har jo vært altså Galli Mathias egentlig de siste par årene, og det har vært brukt så mye penger på å lage drama, og Viaplay skulle lage 70 dramaserier i året, og norske TV-produksjonsselskaper la jo ned deler av virksomheten sin bare for å satse på drama, og nå står man der, og Viaplay kjøper ikke et eneste dramaserie. I stedet kanskje selger de heller de seriene de allerede har laget. Så ikke sant? Så det har jo vært et sjokk for TV-industrien. Gullalderen er over. Den var i noen år nå. Nå skal liksom Disney og HBO lage reality i stedet for drama, og
Vi får se. Jeg tror det er slutt på at de bruker 10 millioner dollar på å lage en episode The Crown, eller 15 millioner dollar på å lage en episode Game of Thrones. Nå er det tilbake til hverdagen, altså, og lønnsomhet går foran vekst, hva er det man sier? Revenue is vanity. Ja, det var det jeg skulle si. Jeg fikk litt sånn flashback til Norwegian før det smalt, at det var lønnsomhet foran vekst. Det var liksom det nye mantraet. Ja. Får vi se hva ADQ og Apple finner på etterhvert. Ryktene går vel om at de også kommer på banen med mer sport også. Ja. Vi skal ikke se bort fra det. Vi så at Amazon i hvert fall ikke var inne nå og kjøpte Premier League. Ja. Så de gjorde et eksperiment i den forrige rettighetsperioden. De var ikke en av de som har kjøpt rettighetene denne gangen. Det var fortsatt Sky og British Telecom og Warner Bros. Netflix har jo skåret stort på sportsdrama. Ikke sånn drama om Formel 1, drama om... Eller dokumentardrama om Beckham. Løftet interessen for tennis, Formel 1, med disse dokumentasjene. Ja. Så får vi se om det blir liksom i næringsheim om at det kommer liksom aktører som har tett penger på andre ting inn. Ja. Med store sjekkehefter som jeg har sett med Fredriksen med Telegrafebygget blant annet, om det også skjer i mediebransjen, at det kommer Apple og Amazoner i verden inn med sjekkeheftene sine. Det kan virke som mediebransjen kanskje trenger noen nye penger og finansiering. Ja, ikke sant? Også interessant å se at de i hvert fall tester litt. Hauge, god jul. Takk for at du kom til oss. Tenkte bare runde av med å se at hovedindeksen har snudd litt. Jeg ligger ned 0,2% med en oljepris på 77,50 i dag. Vi ser at flere av shipping-aksjene også tikker litt nedover etter den kraftige oppgangen i går. Solstad Offshore derimot tikker videre oppover, opp 2,7% nå til 38,54. Det var børsmålen for denne tirsdag 19. desember. Ikke gå glipp av økonominheten i dag 14.30. Vi spør om NO har blitt best på business eller er best på subsidier. Nestsjefen i NHO, Anniken Hauglie, møter Bård Schumann, som mener det sistnevnte. 14.30 kommer den altså. I mellomtiden så får du som alltid siste nytt på FA1 og gjennom hele dagen. Ha en riktig god tirsdag, alle sammen. Vi ses.